Hvis det noen som har behov for en utrolig behagelig og vakker start på dagen, så har vi noe å tilby, rett og slett. Jeg vil rett og slett si, ta en pause I morgenstellet og sette dere ned, ja. Altså. Skru av alle lydkilder, få bråkte barn til å holde munn. Mm. Legg bort avisen. For her står klar Sigmund Groven og Ellen Bødtker. Og vi skal høre Aria, som Sigmund Groven har skrevet. Det blir litt spinkel applaus når det bare oss. Men den veldig hjertelig ment. Takk, takk. Stund siden du skrev den, Sigmund Groven, ikke? Ja, det begynner å bli en del år siden det, så den har jeg hatt på repertoaret I mange år nå. Mm. Men første gangen med harpe, ja. For det en helt ny duo. Ja, det kan man si en veldig unik kombinasjon. Hvor mange I verden det som kombinerer harpe og Nei, det ytterst få. Jeg vet om en veldig god venn av meg I Japan, som spiller sammen med japansk harpistinne. Mm. Men det faktisk det eneste nå for tida. Min gamle læremester Tommy Riley hadde en duo med fantastisk indisk harpistinne for mange år siden. Men her I Europa det I alle fall ingen andre. Mm. Jeg tenker at du kan mistenke deg for å være litt ondskapsfull, ikke sant? Når du ute på et turné med et munnspill, det ganske enkelt, så tenker du at jeg skal jammen lage det vanskelig for en kollega. Jeg tar en harpe. Ja, jeg må si at jeg har litt medfølelse med Ellen når hun skal ut på turné med harpa si. Mm. Det ikke så enkelt. Men hva det som gjør at harpe og munnspill etter din og Tommy Rileys og enkelte andres mening går så godt sammen klanglig? Nej, det tror det har med mange ting å gjøre. Munnspill jo et typisk melodiinstrument med lange linjer. Harpa har veldig mange muligheter med akkorder og,
og brutte akkorder og så videre. Og så det litt mer volym og klangfarger som klær inn han veldig godt. Munnspill jo et veldig nytt instrument I forhold til... Munnspill et nytt instrument I konsertsammenheng I den stilen her. Det jo et nytt instrument I det hele tatt. Det jo det, altså, ja. Men I forhold til en del av den musikken ja, du spiller, ja. så eksisterte jo ikke noen munnspill da musikken ble komponert. Det har du helt rett I. Det første munnspillet ble oppfunnet I Tyskland på 1820-tallet, men det var et veldig primitivt instrument. 100 år senere, på midten av 1920-tallet, så kom det første kromatiske munnspillet med knapp på, som du kan spille halvtoner på. Mm. Så det har jo en kort, men interessant historie. Og så har det veldig lange røter tilbake I det gamle Kina, 4000 år. Så det, men det kan vi ta en annen gang. men det har vel vært en del fordommer mot å bringe munnspillet inn I den klassiske musikkformen også, da du begynte å gjøre det? Ja, det var jo noen pionerer før meg, vi nevnte jo Tommy Riley og et par andre, som beviset at instrumentet hadde en plass og kunne fungere I veldig mange typer musikk, I konsertsalen også. Men det er klart det har vært en del opplevelser opp gjennom våre av forskjellige slag. Men, vi feirer en stor dag I morgen. Ja. Verdens største musikalske geni, kanskje ved siden av Miles Davis og noen få til. Ja. Jeg så sant for M. M musiker, ikke sant? Miles, Mozart, Marley. Maler. Maler, Mick Jagger, McCartney. Ja. Men også tilbake til Mozart, 250-årsjubileet. Og du har altså beveget deg inn på denne musikalske arena også med munnspillet ditt. Det har jeg fordi at jeg veldig glad I Mozart. Det ikke noe originalt å si det. Som du sier, et av de største musikalske genier som har levd. Jeg var I Salzburg og hadde konsert I Mozarteum for et par år siden. Og det var et av høydepunktene I det jeg har drivet med. Hvordan ble det mottatt da? Nei, det var stor begeistring det. Var det? Det ikke noen som synes at det litt vold, litt... Da spilte jeg ikke Mozart, da spilte jeg et nytt verk av en ung østerriker. Men nå senere I programmet her nå, så skal Ellen og jeg spille Mozart på vår måte. Jaha, skal I morgen skal vi ha konsert I Kongsberg Kirke. Det stor festival der, Glogerfestspelet. Som jeg skal ha nattkonsert I Kongsberg Kirke I morgen kveld klokka 10, med blant annet Mozart og andre ting. Så, Det jo litt stille da, som at vi pisker deg opp tidlig om morgenen, og du spiller om natta, det liksom døgn, ikke noe... Ja. en musikers hverdag. Har du opplevd at liksom folk med litt sånn finkulturelle neser har vært negative, ikke helt har tårt å ta deg inn I varmen? Det som jeg har opplevd at folk som ikke har hørt ordentlig hva dette her kan være skeptiske. Men heldigvis så snur det som regel, så det virker på en måte til min fordel faktisk, fordi at folk vet ikke helt hva det skal vente seg hvis de ikke har hørt det. Og både musikere og andre viser jo stor interesse. Jeg merker jo denne hvis jeg har konsert en eller annen sted I verden med et symfoniorkester som jeg en del av. Så det kanskje litt undrende og skeptiske på forhånd, men så det I første pause så kommer det som regel bort masse av musikere. De veldig nysgjerrige og interessert og har mange spørsmål og synes dette interessant. Vi glad vi skal høre mer fra deg I dag, litt senere. Du kommer tilbake og spiller Mozart, men akkurat nå det tid for nyheter ved Olav Renden.